Da Marien Snekvik serieåpner 2-0 borte av Nardo. Bra kamp. Nei, vi ikke sånn kjempefornøyd med selve kampen, men det jo serieåpning, så det skal være litt sånn forbedringspotensial. Men det var seier. Det var seier, og det det viktigste. I hvert fall på en bane der som er vanskelig å komme her, i hvert fall. Ja, mener du at det er vanskelig kunstgress, eller? Nei, det er bare en gammel bane, og vi tappte her i fjor, så. Serieåpning, er det nerver til en sånn kamp, eller er det noe ekstra? Ja, man er jo alltid litt spent, så klart. Så litt nerver er det nok, ja. Mm. Dere kommer nesten direkte fra treningsleir i Tyrkia. Hvordan var det der? Ja, veldig fint. Kosa oss maks. Det er veldig greit å ha en sånn leir, for da blir vi litt bedre kjent, og vi har en nye fjes i år også. Så veldig kjekt å bli litt ekstra godt kjent på den turen her, så det gjorde oss godt, tror jeg. Noen nye fjes, men det er jo noen still going strong fjes, som Marien Snekvik, du held på. Det er noen gamle fjes også. Ja, hun er på litt enda. Trives med gjengen, så det er artig. Og du blir fortsatt en god stund fremover, da. Du gir deg ikke så lett. Nei, jeg må nå være med sesongen her, hvertfall, så får du nå se hvordan det går videre. Mm. Og som målsetting har, hvilke hevner for sesongen 2019? Nei, vi har jo sagt at vi ønsker å kjempe om opprykk, men det var jo før de nye reglene kom på plass, så vi skjønner jo at det blir veldig tøft, men vi skal prøve å vinne alle kampene vi, så får vi se hvor det ender opp til slutt. Dere får vel hard konkurranse fra noen lag fra Møre og Romsdal. Hvordan ser du han? Hvordan ser du han i avdelingen? Nei, det er litt sånn delt, egentlig. Det er en del veldig gode lag i toppen, og så er det litt forskjellig nedover, men vi tar ikke lett på noen, og vi vet hvertfall at det blir tøft mot Møre-lagene. Men kampen her borte mot Nardo, et lag som egentlig skulle rykke ned i fjor, det var en seier dere skulle ha. Ja, vi var jo klar over det, men samtidig så tappte vi her i fjor, så vi var veldig spent på den kampen her, og veldig glad for at den er unnagjort så tidlig i sesongen, med 3 poeng. Det vil si at det var bedre enn i fjor, da, vet du sånn. Og for din egen del, du blir matchvinner i skåret på corner. Ja, vi har øvd litt på den, så det var greit at den satt i dag. Er det innøvd? Ja, vi skal jo pakke foran keeper der, så skal jeg prøve å få den så langt inn som mulig, egentlig. Så satt bra i dag. Hvordan var følelsen da, når du går rett i mål? Nei, det var en god følelse. Så bra, tusen takk, og så lykke til videre i sesongen. Tusen takk for det.